Huset, god morgen. Nå så skal jeg til Nydalen. Vi skal begynne innspillingen i dag. Eller vi har allerede begynt da, men for denne gang så skal vi spille inn. Det er lørdag. Klokka er 8:30. Oi, det er buss for tog. Buss for tog faktisk, buss for trikk. Nå er det bussen vi venter. Kjøre til jeg hadde satt den på. Sykt satt. Dere skal få lov til å være med å henge i dag. Så gleder dere til å henge i dag. Jeg tror denne vloggen her kommer til å være den morsomste. Heng i! Hvor er vi nå, jenter? Vi er på Nydalen. Hvorfor er vi her? Fordi vi skal filme. Det er så deilig å kunne si det! Ja! Oh my freaking gosh! Ja. Oh my freaking gosh, sa du det? Freaking gosh! Åja, oh, jeg bare ber! Da flytter vi oss til... Vi går over til brya, ja. Åja, oh, ok. Det er så jævlig kaldt, jeg tror jeg. Tisse på meg! Jeg er så glad at den buksa her ikke har det skinnet her på innsida. Fy faen, da var det kaldt! Jeg måtte ta på strømpebuksene min. Det tenkte jeg ikke på, med hendene mine. Men det blir gøy! Jeg gleder meg! Faen! Helvete! Creds til Thomas, dette her. Han er han som filmer oss, og så er det han som redigerer. Vent, da går vi varmere oss. Da går vi inn. Tid for mat! Er det bare jeg som har grabbet mat? Det er bare jeg som har grabbet mat. Men det er jeg også som gjør det! Yes, breathe me a bitch! Du har... Ok, Tina. Yes, jeg fikk det med. Jeg fikk det med. Så du ikke var på vei ut? Det var refleks. Det var refleks. Du bare liksom... Wow! Tina. Kørt. Du reagerer på... Spiser du brynet? Du spiser gulost med druer. Men det er godt. Norske eller nordmenn liker å blande ting på brød. Det er sånn portugiser. Vi skal bare ha en type greie på... De liker å blande mye de. På brød. Dette her er Thomas. Skal vi shoutoute deg et sted? Thomas! Han er våres klippemann. Hallo! Og filmmann. Nei, men filmmann og lydmann. Nei, ikke lydmann. Du har vært det en gang. Lydmann. Alt mulig rart mann. Alt mulig rart mann. Han er så flink og så effektiv. Så det er ikke bare vi som skal ha creds her. Han skal ha masse creds. Yaza! Yaza! Hvordan gir man creds? Dere er så trege. Når jeg tenker på det. Og det er Bergen. Skal jeg hate Bergen? Nei, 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 nei. Kanskje styre meg. Vet du hvorfor jeg gjør sånn med hendene mine, helt det? La oss meg kjøre bil. I wanna know, I wanna know. Nå er vi ferdig for i dag. Eller forrige gang jeg hørte den, så var det falt taket på senter på tjene, så må det ha skjedd noe med T-banen. Det er brandalarmen har gått på T-banestasjonen, og jeg skal kjappe meg hjem. Så da må jeg ta buss eller noe da, så det er jo jævlig fint. Ja. Ja. Det har vært en bra dag! Jeg har ikke vist frem Lina da, produsenten av. Gjør veldig bra jobb. Thomas har allerede fått en shoutout. Hva heter du på Instagram? Thomas Brun Film. Thomas Brun Film. Ikke svart. Ikke svart film og ikke hvit film, men brun film. Det har du aldri hørt før nå. Nei, aldri hørt det. Nei, ikke sant? Hva er det du vil, da? Det har vært sykt digg å jobbe ute i dag. Ikke i dag tidlig, da. Det er da faen meg verdens beste jobb. Ja, ja, se her. Her går de. Åh, så ekkel jeg så ut. Ikke drikk alkohol, barn. No game! Ah! Det er unnskyld! Du er bare litt oppi... Å nei, unnskyld! Been there all day.
Skal jeg vise dere hvor Camilla har skjønnheten sin fra? Her mamma! I want it, believe. Jeg tror det var far. I want it, believe. Ja. Og så var det en kompis som var smart, de ser det som en gen, så han bare, yeah, want to believe. Jeg bare, fy faen, jeg rørte av deg. Dere, nå er det like før vi drar til løren og på hovedfesten. Nå er jeg og Ole på vei for å møte Taylor. Og vi går i bare sokkløse, for det er ikke giddig å ta. Jeg drikker i offentligheten, jeg vet ikke lov. Å, shit, det er ikke lov. Ole, du kan ikke ha med deg på vloggen. Det er crazy, eller? Jeg tror politiet ser på vloggen min. Det er ikke jeg som gjør det, så da går det bra. Oh my god. Men Taylor, Taylor har gått hele den veien her. Han sa til meg at han var lengre her oppe, og bare... Jeg bare, nei, du har gått alt for langt. Du småløper, og jeg bare går, liksom. Jeg hadde time-massage i Malaga for 2 år, så det var dykk. Jeg liker gutter, men, den, men akkurat når hun hadde time-massage på meg, så vurderte jeg legningen min, altså. Men nå er vi ved Joker. Hvor er Joker, da? Joker er her, på høyre siden. Hvor faen er han, da? Taylor. Taylor! Taylor! Ringer. Hallo, nå står vi ved Joker. Hvor er du, da? Ja, men vi har gått oppover. Vi har ikke sett deg. Kanskje jeg gikk på andre siden av veien? Hvor er du nå? Bunnpris? Å ja, du har gått på andre siden. Du vet blokken på høyre side. Vi bor på andre siden av den blokken der. Ja, gå over på andre siden, så er jeg din snopp. Hei! Det er ikke Halloween-kopp og mann. Jeg er vann og hallo du. Jeg er voksen, så da er jeg... Vil du hilse til YouTube? Hallo. Jeg har... Snakker du norsk? Ja, snakker du norsk. Er det noe du vil si? Er det noe du vil hilse til? Nei? Han går tur med hunden. Men peika. Bare peika. Nei, peik. Peik! Sorry, jeg bommer med en A. Men peik da. Ja, men da er vi her. Du er jo der da, din snopp! Hei! Åh, hei baby! Hei alle sammen, hvordan går det med dere? Håper det går bra med dere, det går bra med meg! Og jeg heter Katja, og jeg er en pirat! Jeg kjenner Nelly og Tina og Bea. Lik denne videoen hvis dere liker den. Gi den en thumbs up power! Hvis dere har sett Bea sine videoer. Og her er jeg, Nelly! Hei! Yay! Jeg lager så søv! Jeg lagde avslutning. Og du fikk sånn en ellipsis. Jeg sa, thumbs up, power! Yeah! Ok, Ole, hvor er vi på meg nå? Nei. Nå går jeg fremst. Og sier at nå går vi riktig vei til Majorstua. Hvorfor går vi helt til Majorstua når man kan ta trikken? Trikken her nede funker ikke, og trikken går ikke til Majorstua. Oh my god! Oh my god,
Det er vann. Det er vann. Det er vann. Nå er vi inne på et eller annet gaming room. Ja, men det er så dårlig lys her. Ja, men jeg kan filme. Jeg kan lande lys. Her er Katja. Der er Katja. Og Katja hadde så lyst til å være igjen hos oss. Ja, det var mye bedre og snellig. Åh, jeg ble så glad når du sa det. Ja, men det er bra at du likte det så godt da. Ja, du må hoste en gang til. Ja, men det skal jeg gjøre. Jeg har bursdag 20. november, så da blir det festet. Kan jeg bli invitert? Selvfølgelig. Så da skal vi ha megaparty igjen. Ja. Og så skal vi kanskje... Nei, vi drar ikke ut. Nei, det vil ikke vi blir hos deg. Ja, vi kan bli hos meg. Jeg har alltid mye bedre. Så nå sitter vi inne på et gamingrom, og vi har låst døra. Så ingen kommer inn? Ingen kommer inn. Vi har 5 jenter her, og 1 gutt. Men vi vet ikke hvem gutten er. Men det var så deilig å sitte og slappe. Sykt. Ok, nå skal vi gjøre. Ok, ha det! Hei dere. Nå er det her dagen etterpå, altså søndagen. Jeg bestemte meg for å avslutte vloggmåneden i går, men så tenkte jeg at jeg burde si ha det til dere, hadde jeg på å si, på en ordentlig måte. Jeg og Camilla sitter her inne på hennes rom i hele dag og sett på Jane the Virgin. Altså, fy faen. Og nå har vi akkurat vært på sushi-placen oppi her og kjøpt mat og spist litt mat, og nå så dusjer hun. Så da tenkte jeg at da kan jeg si ha det til dere. Si ha det, jeg skal ikke forsvinne den her lol. Det kommer selvfølgelig vlogger. Jeg elsker å vlogge, jeg synes det er veldig gøy. Jeg vil også bare si sorry for at det har vært en periode med litt dårlige vlogger. Jeg har fått mye hat for at det er dødskjedelig å sitte og se på at jeg snakker. Sorry til dere, jeg kunne faktisk ikke brydde meg mindre når dere skriver det på den måten. Så ja, det har vært veldig gøy og også veldig hardt og slitsomt for meg å filme hverdagen min hver eneste dag. Men det har samtidig vært veldig lærerikt for meg selv, og jeg utvikler meg selv som vlogger når jeg går gjennom vloggen min, og jeg utvikler meg selv som YouTuber. Jeg har tatt en utfordring, og jeg har holdt den. Så jeg håper virkelig at dere har likt å følge med meg i hele oktober. Jeg vet ikke lenger om jeg kommer til å ha en vlogmess. Jeg får se hvordan november går nå, om jeg har like mye energi til å ha en vlogmess i desember. Vi får se. Maybe. Og da er det jo bare 24 dager, så vi får se hva som skjer. Men jeg håper i hvert fall at dere har likt vloggmåneden, og jeg vil si tusen, tusen hjertelig takk til alle dere som har støttet meg og vært med meg gjennom hele måneden. Måneden. Thank you. Vi snakkes igjen i neste video. Vi snakkes ikke i morgen, vi snakkes i neste video. Det er så rart. Jeg er glad i dere. Og ja, husk å følge Nordic Screens på YouTube, så får dere med dere serien som jeg er med. Der kommer det ting som jeg ikke engang sier i vloggene mine, så you better watch out, you better not cry. Vi snakkes, ha det, guys.